som hører austramorsk synge, vil legge merke til fengende nynorske tekster som Ragnar Sande har skrivet til kjente melodier. De fleste av disse tekstene er nydiktinger som er hverdagsnære, lett tilgjengelige, spesielle og annerledes enn publikum er vanlig. Tekstene er nå begynt å spreie seg til andre kor enn austramorsk. I kveld har vi invitert med oss Stardalen Mannskor og Steinar Engelbrektsson. Vi har orkester, og Ove Eide og Margot Sande bidrar med verbale innslag. Denne kvelden er en hyllest til Ragnar Sande.